Ja. Det er sånn at i mitt show, på mitt show, med Elias Video Production, så får vi stadig vekk nye gjester. Så hvis dere har lyst til å være gjest hos oss og ta kontakt, så kan dere få billett. Oi, nå tror jeg vi har fått besøk. Hei, hei! Hva er du? Hei, Mathias. Unnskyld, Gunnar. Det var ikke meningen. Gunnar ble litt redd, men han skrek, ikke sant? Så vi må ha for det ordet. Poenget her er at vi får mange gjester. Du kan være med på showet. Du må bare si fra hva du vil. Vi fikser det rommet her. Oh, hei! Se her! Det var en snill kar, altså. Han stakk igjen, han også. Vi får jo stadig vekk besøk, som jeg nevnte, så de bare popper inn på skjermen her. Så det, for oss så er det veldig viktig da, at alle har det bra. Skal du se hvordan det ser ut inn i bildet når du skriver det? Ja, for det gjør alltid den som lager Muppets også. Den ser alltid på skjermen hvordan det blir. Oi. Ja, for det er litt mer sånn, så kan jeg se at den er litt mer sånn. Skal du se? Ser du meg? Ja, akkurat hodet. Skal jeg ta litt opp skjermen? Nei! Du må jo sitte behagelig. Ja. Jeg ser ikke skjermen. Nei, men sitt behagelig. Skal du ha en pute? Så. Okay. Og så prøv å vise den siden, for den her har en lapp, ikke sant? Dagens show har vi fått flere gjester! Og da vil jeg gjerne bare introdusere deg her. De kan kanskje introdusere seg selv. Hei, hvem er du? Oi, hvem er du også? Hvem er dere to? Hallo! Hvem er dere for noen luringer? Deres. Så stikker de bare. Hvem er det for noen? Klarer du å gjette hvem disse her to akrobaterne er? Å, der er de igjen. Hallo! Hei, hva heter du? Så stikker han. Hvis du vet hva de heter, legg igjen en kommentar. Så, hallo, hva heter du for noe? Hvis du legger igjen en kommentar, så finner jeg ut hvem de er, og da kommer jeg til å ta dem med en gang. Hva heter du? De stikker hele tiden, jeg er klar. Bare legg igjen en kommentar, så kan jeg finne ut hvem de er i hvert fall. Igjen! Hvor? Hvis de kommer inn en gang til noen, så tar jeg dem. Da tar jeg dem! Jeg klarer ikke det der hele veien. Og der har vi den din luring. Gi meg navnet ditt, du! Som dere vet, så kommer det stadig vekk nye gjester, og de klarer å komme seg unna hele tiden. Ja, du er sånn. Hva? Oi, nå så vi hodet ditt litt. Ser du meg nå? Nei. Så hvis dere vil gjerne legge igjen... Du får... Si meg hva du heter! Si meg hva du heter! Faen... Der er du igjen! Vi mimmer om alt mulig. Hvis du har noen gode minner, eller noen gode... Altså, det er jo minner generelt, da. Eller noen gode ting du skal gjøre, så vil jeg gjerne bare få litt informasjon. God informasjon om det, og så må du gjerne bare legge inn en kommentar da, på det, så skal vi svare det der, da. Sånn at du vet hva det går. Det blir helbøtta der, han. Hva heter han for noe? Ok. Faen, som jeg blir stanget av steingeit. Åh! Det er bare grusomt vondt, altså. Det blir morsomt å se på etterpå, da. Det blir kjempemorsomt å se etterpå. Ja. Nå har vi vært oppe i Lofoten et par ganger her, og... Kan jo ikke tro på... Hva fersken som skjer. Men vi må jo ha noen fiskeboller. Nei, faen. Er det noe spøkelser her? Jeg er så lei av de spøkelsene. Har jeg vært på Danvik før? Uff, faen. Alt for mange spøkelser. Hvis du klarer å overleve her på Danvik uten å se et spøkelse, da... Grants, ass. Det er meget. Uff. Bommer jo hver gang. Ok, skal vi slåss? Skal jeg slåss? Skal jeg slåss? Han et knockout. Men ja, han er tilbake igjen. Hva var navnet ditt for noe egentlig? Du må si hva du heter, du kan ikke bare komme inn her og plage. Ja, altså det er det du heter, ja. Det var ikke fint sagt av det. Yes!